Det er så ofte jeg er enig med Per Fugelli, og det har jeg et uttrykk for i noen videoer. Men jeg er enig med ham i en del av det han skriver i artiklen «Norge er blitt et feigt land». Jeg er enig med Fugelli i at det enkelte mennesket skal være kritisk til alle vedtatte sannheter, enten de kommer fra skråsikker venstre side, akkurat det er jeg forresten ikke så sikker på at Fugelli mener, eller like skråsikker høyre side, eller disse vet at sannheten har en religiøs basis. Vi bør som enkeltmennesker være skeptiske til alle former for autoritet, ikke minst en autoritet som har sin basis i mer eller mindre totalitære livs- og verdensanskuelser. Og enkeltmennesker bør utdanne seg til et yrke som passer for en selv og ikke bli diktert av noen. Derfor bør hverken næringsliv eller stat drive noen som helst påtvunget utdanningspolitikk på noen som helst. Noe helt annet er at næringsliv og stat løpende gjør reflekterte anslag på fremtidig arbeidskraftbehov. En type informasjon som bør gjøres tilgjengelig for alle. Så kan de unge velge selv på et så godt faktagrunnlag som mulig. Og det er på dette punktet Fugelli og jeg skiller lag. Han synes å mene at vi ikke trenger spesialisert kompetanse på en rekke områder. Hvilket er selvsagt at et land som Norge faktisk trenger.